Jeg sjekker om det finnes. Det kan du gjøre. To meter unna. Så ser vi om jeg finnes. 1,7, 1,6. Det var 2 meter som skulle være avstand, var det ikke det? 2 meter er akkurat, altså. Her har vi den. Der. Der er vi. Ja. Det ser ganske bratt ut herifra, og den er ganske bratt. Det er brattere hva det ser ut som i hvert fall. Det er helt sykt å kjøre ned der, egentlig. Hva skal vi? Nei, vi skal flere ting. Hygge oss sammen. Det er det viktigste. Prate litt skit og litt meningsfulle ting også, forhåpentligvis. Nei, jeg kan jo bare begynne med å fortelle hva som inspirerte meg til å lage den filmen. Ja. Da det var sånn full lockdown, ja, så ble det en veldig stor diskusjon om det å dra på topptur. Ja. Når ikke skulle belaste systemet, ja, ekstra, fordi at det er farlig da å gå på topptur. Og det har jeg tenkt mye på, at skitur kan også gjøres veldig trygg, så lenge man er innenfor sine egne grenser, og at det med hva som er farlig er ganske relativt. Det er jo tilfeldig at de som velger det kjører ned i fjellsiden. Det er jo fordi at de faktisk har gjort det mange ganger før, og øver seg og blir bedre, og synes det er artig, og opplever mestring. Og de som sitter i sofaen og ikke gjør det, de har jo ikke erfart det. De ser jo bare på hvor skummelt det er oppe i fjellsiden. Mm. Altså vi menneskene, vi forsvarer jo den adferden vi velger.